steintrollene. Steintroll! Elsa traff Anna i hodet hennes med iskreftene. Oi, ja, men det var bra om hun ikke traff hjertet. For et frossen hjerte er midt i verre enn et frossen hodet. Ah!
til hans. Prinsesse Anna? Går det bra? Vi må finne hans. Hans? Hvorfor slukket du nå? Nå som dronning Elsa er borte, og du holder på å dø, kan jeg bli konge. Hans! Thank you.